Jeg heter Robert Glass. Jeg jobber som møteromsansvarlig i en mellomstor bedrift. Jeg trives godt i jobben, men jeg har et ganske alvorlig problem. Og det at jeg rett og slett ikke eier folkeskikk. Det mange som får vanlig folkeskikk inn gjennom morsmjelka som barn, da. Men mora mi var ikke villig til å gi meg morsmjelk gjennom jura sine, liksom. Hun solgte morsmjelka si, tjente gode penger. Og en eller annen har da fått den folkeskikken som jeg egentlig skulle hatt. Og nå har jeg ikke vanlig, høflig folkeskikk. Jeg kan ikke noe for det. Jeg har ikke fått folkeskikk gjennom morsmjelka. Det er jævla dritt, egentlig. Hei, Tom. Hvorfor griner Karianne? Hva er det som er... Robert, Karianne er spontan nå. Nå blir Ludvig Nessa forbannet, vet jeg. Vi kan ikke noe for det, Robert. Nei, altså, det er ikke opp til meg over det, altså. Kanskje like rett, da. Kanskje liker jeg det, Karianne? Jævla dyrt med vogn og babyklær og bleier og sånn. God bedring, Karianne. Snakkes. Jeg gir liksom ikke empati for folk flest, da. Men jeg tror ikke folk legger merke til det, stort sett, i hvert fall. Oi, sjekk lange hengepupper, fy faen. Hva? Du kuttet, hvorfor gjør du sånn, da? Hvordan? Det er du som har hengepupper. Det er ikke noe ordentlig at du driver og sier sånn. Dårlig ånde, har du spist kaviar, eller? Ja. Du, skal du pese meg for å spise lunsj? Jeg kan få en pizza nummer 5 med ekstra bikkidritt på. Takk skal du ha. Snakkes. Jeg prøver så godt jeg kan på å si de rette tingene. Jeg prøver å fremse som en skikkelig koselig type, men det er liksom ikke alltid det funker, da. Så det er jeg prøver, da. Hallo, Katrine. Få se på fitta her. Hva sa du for noe? Få se på fitta her. Ja, det er den gamle vitsen, for å se på fitter di, og så sier jeg, hva sa du, og så sier du, flytt bøtta di. Nei, jeg vil egentlig bare se på fitter di, eller musa di, eller rostbiffen din, eller... Nei, faen dust, altså. Det er ganske slitsomt å ikke ha et snev av folkeskikk, liksom. Har du ståpikk nå, eller? Nei. Er det upassende å si det? Ser ut som det er ståpikk. Jeg har ståpikk, vil du se. Nei. Tror du meg ikke, du? Faen, var det du som var med den der singelklubben, eller? Faen, det så ikke bra ut, ass. Ja, du jobber i P3 nå. Fy faen, jeg er lite tapekanal. Takk meg til Radio 1, ass. Det er liksom de beste DJ'ene. De med Espen Kroken og Annelisa og Don Francisco på kvelden. Faen, er intervjuet jeg ferdig, eller pizzafeis? Jeg har liksom en bønn, da, om at noen skal lage en morsmelkserstatning som inneholder folkeskikk, sånn at sånn som meg kan få... folkeskikk gjennom morsmjelka. I'm out of here. Peace out, motherfucker. Ah, hate.